Når man skal selge bolig, gjelder det å gjøre den så attraktiv og salgbar som mulig for å få best mulig pris. Her er noen enkle tips til hvordan du selv kan øke verdien på din bolig. Boligstyling har nærmest blitt obligatorisk for at bildene i boligannonsen skal se bra ut. Men hvorfor bruke en formue på såkalte eksperter, når du med minimal innsats kan fikse dette på egenhånd? Alle leiligheter har rot og slitasje, men du trenger ikke å bruke tid og penger på å fikse det. Her får man hjelp av en liten grønn frekkas fra Sør-Øst-Asia, nemlig Lime. Fra stuevinduet kan du nyte denne utsikten. Det som gjelder er å henge opp fine bilder utenfor vinduet. Og vips, du har en leilighet med utsikt til akkurat det du måtte ønske. Et koselig kjøkken med plass til å spise frokost er alltid et pluss. Og noen potensielle kjøper er villig til å betale litt ekstra for. Dette løser du ved å velge elegante og nette møbler som gir mye gulvplass. Velkommen til visning!